et jævlig bra tilbud jeg kan offre deg nå. Ikke kom her og fortell meg noe annet engang. Det du som vinner på det her. Nå har du muligheten til å satse, og satser du, så vinner du, vet du. Ok. 15 millioner i innskudd, og 20% i provisjon. Av en deal, da. God champagne og god mat, så funker det, vet du. Selvfølgelig kan vi dra dit. Ja, da sier vi det så. Jeg tror det skjedde noe. Jeg hørte dunk. Ja. Jeg ringer opp om litt. Greit. Ok, ha det. Thank you.